Fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. I dag har vi en fantastisk kombination. Vi har både dåp og konfirmation. Vi har Angelica Brunstad med oss. Hun skal bli døpt i dag. Og det blir en fantastisk opplevelse i seg selv. Men så er det også en påminning til dere konfirmanter om at dere en gang ble båret fram til Herren i den hellige dåpen. Så skal vi få be for konfirmantene og på en måte sende dem med Guds velsignelse ut videre i livet. Og så regner jeg med at det er ingen av oss som helt har lyst til å slippe taket i noen av dem, selv om vi på en måte sender dem ut, så vil mange være med dere videre på reisen. Det er fest i dag, og konfirmantene har jo på seg den hvite kappen, som er symbolet nettopp på dåpen på mange måter. At vi er blitt dekket av Guds nåde. Og den nåden, den tar aldri slutt. Så den, selv om dere henger av dere kappen etter konfirmasjonen, så har dere egentlig den kappen på dere hver gang dere kan gå til Gud og be om tilgivelse for ting, eller be om styrke i utfordringer og takke for gleder. Så den håper jeg du kan ha med deg resten av livet. Så er det fest i dag, men det er ikke alle i bygda vår som har det like lett. Og det er noen som er i sorg. Så da skal vi gjøre som vi pleier. Vi skal reise oss og minne oss de som vi har stått til hvile denne veka. Vi minner oss Carl Bjarne Tanstad, Magnar Fet. Vi lyser fred over deres minne. Himmelske far, du som eier nåde og miskunn, vær nær jo deg som sitter i sorg og saknad i disse dager. Lær oss å telle våre dager, så vi kan få visdom i hjertet. Amen. Inni våre hvite kapper, inni våre flotte bunader og dresser, så kan det være en urolig sjel. Det kan være ting vi føler vi ikke har fått gjort opp. Ting som vi ikke har fått til i livet. Da kan vi gå til Gud og bøye oss for han og be om tilgjeving. Gud, vær meg nådig. Jeg har syndet mot deg og sviktet min neste. Med tanker og ord, med det jeg har gjort og med det jeg har forsømt. Tilgi meg min synd for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ande. Kyrie eleison, Gud Fader, miskunna dig. Kyrie eleison, Herre Krist, miskunna dig. Kyrie eleison, Fare Gud i det högsta och fred på I namn av Faderen og Sonen og den hellige ande. Med takk og glede kjem vi i dag med dette barnet til Gud i den hellige dåpen. I dåpen til Gud imot oss og sammenar oss med den korsfeste og oppstandne Jesus Kristus. For så elsker Gud verden, at han gav sonen sin den enbårne, så hver den som tror på han
ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Hør hvor venlig Jesus tar imot barna og åpner Guds rike for dem. De ba til Jesus for at han skulle røre ved dem, men læresveinene viste dem bort. Da Jesus så det, ble han sint og sa til dem, «Lat småbarna komme til meg og hindre dem ikke, for Guds rike hører slike til. Sannelig, jeg sier dere, den som ikke tar imot Guds rike som et lite barn, skal ikke komme inn i det.» Så tok han dem inn til seg, la hendene på dem og velsignet dem. La oss takke og be. Evige Gud, du som gir liv til alt som lever og har skapt oss i ditt bilde. Vi takker deg for Angelica, som i dag blir døpt. Hun er dyrebar i dine øyne. Vær hos henne med din kjærlighet, og gi henne en heim i din kyrkje. Amen. Nå skal vi synge sammen dopssalmen. Milde Jesus. Den heilage dåpen. Jeg har fått makt, all makt i himmelen og på jorda. Gå difor og gir alle folkeslag til læresveiner, døypt at i navnet åt Faderen og Sonen og den heilage ande, og lær deg å halde alt det som jeg har både dykk. Og sjå, jeg er med dykk alle dager, så lenge verden står. Da vil jeg be dere som er foreldre og faddere i dag om å reise dere. Det er mange andre foreldre og faddere her, så. Men det er Angelica.
Det skal være vittne om at dette barnet døpt med den kristne dåpen. Sammen med kyrkjelyden vår og hele kyrkja, for det deler jeg et heilagt ansvar og viser omsorg for henne. Be for henne, lære henne selv å be og hjelpe henne å bruke Guds ord og delta i den heilage nattverden, så hun kan leve og vekse i den kristne trua. Låt oss nå sammen vedkjenne forsakinga og trua som vi blir døpt til, og da kan vi reise oss alle sammen. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble avlet ved den hellige ande, født av Maria Møy, pint under Pontius Pilatus, ble korsfest, døde og ble gravlagt, for ned til dødsriket, stod opp for de døde tredje dagen, for opp til himmelen, sitt ved høyre hånda åt Gud, den allmektige Fader, skal komme att derifra og døme levende og døde. Jeg tror på den hellige ande, ei heilag allmenn kyrkje, et samfunn av de hellige, forlating for syndene, oppstå av lekemenn og evig liv. Amen. Miskunnsame Gud, vi takker deg for at dåpsvatnet ved ditt ord en nådekjelde. Der du tilgiver oss vår synd, frelser oss fra dødens makt og gir oss lovnad om det evige livet. Send din ande, så hun som blir døpt blir reist opp til det nye livet med Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Okay. Da kan for alle se hvordan Angelica ser ut, og så kan foreldre og faddere komme fram. Hva heter barnet? Vil det at Angelica skal døpes til navnet Faderen og Sønnen og den hellige ande og oppsedes til et liv i den kristne forsakinga og trua? Ja. Gud var din utgang og din inngang for nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsmerket. Til vittemål om at du skal tilhøre den korsfeste og oppstadende Jesus Kristus og tro på han. Prøv å holde litt over her nå. Angelica, etter å ha Jesu Kristi ord og båd, døper jeg deg til navnet Faderen, Sønnen og den hellige ande. Du hadde mye fint hår. Det hadde du. Den allmektige Gud har nå gjevet deg sin hellige ande. Født deg på nytt og teket deg inn i sin truende kyrkjelyd. Gud styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg. Ja. Dette er Angelica, dere. Guds barn, døpt inn i vår kyrkjelyd og i Kristi verdsvide kyrkje. Og vi skal tenne et lys for Angelica. Og det lyset, det tenner vi fordi Jesus sier: «Jeg er lyset i verden. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livsens lys.» La oss takke og be. Trufaste Gud, vi takker deg for dåpen, der du tar imot oss og kaller oss ved navn. Ja, vi ber for Angelica som døpt i dag. Vær med henne gjennom livet og vare henne i dåpens nåde. Styrk foreldre og faddrar i oppgaver de har fått. Gud, hør vår bønn. Hei, hei, hei. Lov å være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i si store miskunn har født oss på nytt, til den levende von ved Jesu Kristi oppståde fra de døde. Da skal vi få en sang som heter Frihet.
Det står skrevet i Paulus sitt brev til Kolosserne. Det Guds utvalde, heilage og elska av han. Kledyk de får i inderlig medkjensle, og vær gode, milde, audmyke og tålmodige. Så det ber over med hverandre og tilgje hverandre om den ene har noe å klage den andre for. Som Herren har tilgjeve dykk, skal de tilgje hverandre. Og over alt dette, kledyk i kjærleik. Det bandet som bind saman og gjer fullkommen. Lat Kristi fred rå i hjarta dykkar. Vi leser videre ifra evangeliet etter Matteus. Der står det slik: «Da sa Jesus til deg, har de aldri lese i skriftene? Stein som bygningsmennene vraka, har vorte hjørnestein. Dette Herrens eige verk, underfullt det i vårt auge.» Slik lyder det heilage evangeliet. Ja, i dag handlar det om bygging, dere. Og vi nordmenn, vi jo verdensmestre i opppussing, ikke vi det? Det har jo dere konfirmanter merket at det ble voldsom fart på opppussingen nå rett før konfirmasjonen. Det var litt sånn typisk. Jesus han snakker om noe bygging, og det har jeg jo tenkt å snakke om da. Her, jeg skal bygge på huset mitt, og da må jeg ha materialer å bygge med. Og her har jeg noe som jeg fant hjemme, og det noe kapp, og det noe brukt, og det gammelt. Og det ikke langt nok omtrent bruket til noe som helst. Dette her, det bare å kappe opp og bruke som ved. Dette her, det vraker jeg, rett og slett. Men her, dere!
Här har vi en fin fjöl. Den är blank och kvit och fin och bein och passer lång. Och sykt dyr, säger jag här. 150 kronor för den här saken här. Men han är ubrukt, så han är värt något. Mm. Jag tänker det att vi är lite som dessa material, vi. Vi människor alltså. Vi driver oss och målar och väger och sätter värde på ting. Och någon gång så känner vi oss som en hel kvit fin planka, ubrukt, mycket värt. Och någon gång känner vi oss som något kapp. Ja. Med lite hack och sår och känner att inte vi egentligen kan brukas så väldigt mycket. Sån är det i livet. Hvis jeg skal bygge noe fint, så vil jeg selvfølgelig gå for denne her og kaste vekk dette. Men samtidig så tror jeg det alle karer her nå som veldig flinke å bygge. Dere tenker at denne her kanskje vi bygger hus med. Den er kanskje fin, men den tåler jo ingenting. Den tåler ingenting. Kanskje vi skal legge vekk den også. Och så ska vi se på det som var kappa. För Jesus, när han snackar om bygging, vi tror att han var sån tömrar, för det att vi bygger med tömmar själv. Men nere i där Jesus kom från så byggde de och bygger mycket med sten. Så sannolikt så drev Jesus också och byggde med sten, och då brukar han det exemplet att den sten som byggningsmannen har vrakat, den är blivit gjort till hjørnestein. Och då ska dere få vita lite om byggingen dere. Hjørnestein. Vad är det för något? Jo, när de skulle bygga ett hus på Jesus sin tid, så satt de en stor stödig stein i hörnet. Och så byggde de allt utifrån den steinen. Så visst det var allt blev målt i förhåll till den hjørnesteinen. Så den hjørnesteinen var väldigt viktig. Och så kan vi se for oss att hela väggen på en måte lente sig mot hjørnestein och støtte sig på den. När Jesus driver och snakker om steiner, så snakker han om sig själv. För det var många som sa att Jesus, han är inte den vi trenger. Han vrakar vi. Vi hänger han upp på ett kors. Vi lar han dö till spott och spe. Och så säger han, ja, jag kommer till att bli vrakat. Men jeg er hjørnestein, sier han om seg selv. Så, konfirmanter. Hvis vi ser på dette kappet, så er jo det kanskje ikke verdt noe i våre øyne. Men hvis vi setter det litt sammen, så ser vi at det er noe allikevel. Det er korset. Og sånn är det med Jesus, att hvis vi brukar han som hjørnestein i livet vårt, så är det Jesus vi ska måla oss utifrån. Inte tänka på såna att vi ska vara såna fina kvite slanke plankar som är så mycket värt på en eller annan skala. Nej, vi ska tänka lite sånt som Jesus. Att till och med det som ser lite sån fattigslig ut eller kanske lite sån sårbart ut, det kan bli till något fantastiskt flott. Och det Jesus gjorde, han visste det, att han ville ge sitt liv för Angelica, han ville ge sitt liv för Victor, för alla dockor, för att visa dockor att du är oändligt högt älskad. För vi i livet så målar vi oss utifrån vad andra säger. Vi målar oss utifrån vad media visar oss är bra. Jesus, han önskar att vi ska måla oss utifrån korset.
For korset forteller oss hva du er verdt. Du er verdt å gi livet sitt for. Ja, ok, greit, presten. Vi forstår du mener det. Men hva hjelper det meg? Jeg tror det, at det veldig mye i livene våre som gjør oss urolige. Som gjør at vi føler kanskje at jeg vet ikke om jeg strekker helt til. Jeg har mye ugjort, mye uoppgjort, ting som plager meg. Det å vite at du er elsket, at du er tilgitt, det er ment til å gi deg en fred i hjertet. Ikke en sånn fred som sier, ja, men da driter jeg i alt. Nei, en fred i hjertet som sier, jeg er elsket. Da bør jo du også være elsket. Ja. Jeg er tilgitt. Da bør jo jeg tilgi deg også. En sånn fred som ser andre i lys av korset. Ikke bare du har uendelig verdi, men også at alle andre har det. Jesus ønsker å være hjørnestein i livet vårt. Både du som er konfirmant, og alle dere andre. At han skal være den vi skal måle oss ut ifra. Og ikke det mediet sier, og det andre måtte mene. Så kan vi speile oss i korset. Og korset gir oss en verdi. Vi skal høre en sang nå som handler om nettopp dette. Han heter You Say. Og det er det at det er så mange stemmer som sier at vi ikke er gode nok. Men Jesus sier, jo, det er du. Du er verdt å dø for. Og den skal vi synge og spille. Og så kommer teksten opp på skjermen, sånn at det går an å følge med på den, for den er på engelsk. Ja, tror vi tar den.
Konfirmantene våre. Evige Gud, himmelske Far, vi takker deg fordi at du i den hellige dåpen tar oss inn i ditt rike. Vi ber deg for konfirmantene, før deg fram på trosvegen, så de daglig vender om til deg, og gjennom hele livet lærer sønnen din, Jesus Kristus, bedre å kjenne. Gjennom en vanskelig vær. Leier du deg med din ande. De kommer til å møte mange slag utfordringer. Styrk du deg med din kraft. Hjelp deg å være utholdende i bøna, og trufast bruke ordet ditt og den hellige nattverden. La deg finne en heim i din kristne kyrkje, så deg sammen med alle som tror på deg, kan vedkjennes navnet ditt, og i ord og gjerning takke og tjene deg. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Oh, my God, my God, let me sing holy, holy. See you high and lifted up.
Låt oss sammen be Herrens bønn. Vår far i himmelen, låt namnet ditt helgast, låt riket ditt komme. Låt viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi også tilgjev våre skyldnere. Og låt oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all evig. Amen. Da er vi kommet til det som konfirmantene sitter og gruer seg litt til. Men det er egentlig en fin ting. Til den kristne trua er det døypte. I den kristne trua er det opplærte. Kom nå fram til Herrens alter, så vi kan be for hver enskild avdykk i Jesu navn. Det var Victor først. Allmektige Gud, vi ber for Victor Myrseth Auflem. Vær nær han med din nåde, og styrk han i trua, håpet og kjærleiken. I dåpen har du fri oss ut for mørkets makt, og sett oss over i ditt rike. Gjev han en fast tru, så han kan vinne det evige liv. Amen. Heilige Gud, vi ber for Emma-Lisa Kabaljes Bjørnstad. Låt hun ha et lykkelig og fint liv med venner og familie rundt seg. Hjelp at hun tek gode valg i livet. Du har i dåpen kallet oss til samfunn med deg. Verne henne med din kraft, så hun kan vinne evig frelse i trua på Jesus Kristus. Amen. Allmektige Gud, vi ber for Sina Bertine Goksøyr. Hjelp at hun kan ta gode og selvstendige valg i livet. Gi henne en god familie, helse og et fint liv med venner og familie rundt seg. I dåpen har du fri oss ut fra mørkets makt og sett oss over i ditt rike. Styrke henne og verne henne til det evige liv. Amen. Heilige Gud, vi ber for Oliver Hellebostad Våtmyr. Vær med han som får et bra liv og en fin familie. I dåpen har du født oss på nytt, og gjev oss en levende von ved Jesu Kristi oppståde for deg døde. Styrk han med din heilige ande til det evige liv. Amen. Kjære Gud, vi ber for Ida Lade Skarshaug. Hjelp at hun får et godt liv med gode venner og familie. I dåpen har du fri oss ut for mørkets makt og sett oss over i ditt rike. Styrk henne og verne henne til det evige liv. Amen. Kjære konfirmanter, kom. Det er ikke dere som er konfirmanter, men de skal få. Dere skal få en rose. Jeg vet ikke, Victor, hvor tid du fikk en rose. Det var vel, det er kanskje første gang. Å få en rose, det symboliserer, akkurat som rosen, så er du vakker. Du har blader. Som er fargerike. Du er fargerik. Og så tror jeg også at vi alle har noen pigger som er på stilken. Korset du har fått om halsen, det symboliserer at du er elsket av Gud. Med bladene dine, fargene dine og med piggene dine. Hele du er elsket av Gud. Så håper jeg det at dere kan ha det med dere. Speiler dere i korset og bruker Jesus som hjørnestein i livet.
Då ska vi avsluta här med och jag tror vi reiser oss och så synger vi Deg og Foss Gåde. Yes. Oss prisa Herren. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren välsigne dig och vare dig. Herren låter sitt anlät lys över dig och vare dig nådig. Herren löfter sitt åsyn på dig. Och ge dig fred. Amen. Konfirmantene og jeg går ut i posisjon. Angelica med sin gjeng kan få lov å bli igjen her inne. Og så minner jeg om at det er tirsdagstreff på tirsdag på Ikoneskirken. Og vanlig gudstjeneste igjen på søndag. Til lykke med dagen, alle konfirmanter, med festen. Gå i fred og tjen Herren.
med glede og til lykke med Angelica sin dåp. Da går vi ut i prosesjonen.